I sommer har jeg lagd gjerde. Og da bruker jeg selvfølgelig Excel når jeg vil finne ut hvordan dette her skal se ut. Og da sitter jeg vanligvis bare og kladder, og her tenkte jeg at dette kan jo være gøy for andre enn meg, så da har jeg dratt det litt lenger enn vanlig. Og her ser du jo gjerdet sånn som det til slutt ble. Og så ser du skjematisk her oppe hvordan denne seksjonen ser ut. Så måten dette her funker på, det er at jeg setter inn hvor mange seksjoner jeg skal ha. Og i mitt tilfelle så var det 12 stykker. Og så var det jo fester her fra før som jeg måtte forholde meg til. Og avstanden fra senter til senter på disse stolpefestene, det var altså ikke 160 cm, det var 186. Ser du det kalkuleres for meg? Og da blir det 16 stolper, sånn som på bildet her, så har vi avklart dette avviket. Så nå bruker jeg 160 rett og slett for at vi skal få plass i skjermbildet her. Så har vi bredden på endestolpen, der den er jo kvadratisk, 98 ganger 98. Og så ønsker jeg meg jo et mellomrom mellom stolpene. Det er jo greit med 6 cm, da får vi inn en liten rulle, sånn at den får olje av dette her. Og så har vi stolpebredden, som er 48 ganger 36, og så har vi brukt bredsida. Og da kan du se at hvis jeg, med disse målene da, så vil den indre delen her, den blir 150,2. Og så skal jo dette her gå opp. Og jeg ønsker meg 6 cm. Men da får jeg altså et avvik på 3,8 cm. Så nøyaktig 6 cm er ikke så lurt. Da gir den formelen her, den sier at den lureste avstanden å bruke, hvis jeg vil ligge sånn rundt 6 cm, det er 6,3. Og da får vi en rest på 0,4. Og i stedet for da å dele 0,4 cm i 13-14 og begynne å spikke på det, så fordeler jeg det siste avviket på det første og siste mellomrommet, sånn at det blir 6,1, ikke 6,3. Fantastisk. Så her kan vi jo prøve oss med 7 cm. Da ser du at det kalkuleres fortsatt i 150,2. Anbefalt mellomrom er 7,1, og første og siste blir 7,3. Det blir helt perfekt. Den millimeteren som du får på starten og slutt, den blir ikke synlig. Og så er det jo litt mer greier her. Det er jo stolpehøyden. Hvor høye skal disse stolpene være? Og stolpehøyden har vi sagt at den skal være 85. Og så har vi topp- og bunnsvill. Det blir jo 4,8 ganger 2. Så har vi høyden over bakken, 4,8. Ja, toppbordhøyden, den er ikke med i kalkulasjonen, burde egentlig ikke ha stått her. Og da får vi en lengde på endestolpen på 99,4. Og så er det noe lokale forhold. Du ser at på mange av disse her så er det en sten ned, og stenen er 17 cm, så husk å legge på den. Så blir den hengende og dinglig i løse luften. Og så har vi jo materialberegning. Det er jo gøy å finne ut altså, hva koster kalaset. Og da har jeg satt opp her hvor mange endestolper og stolper jeg trenger. Og så ble det Byggmax som leverandør denne gangen. De hadde de absolutt beste prisene, og i tillegg
så har de altså lange materialer som gjør at det blir lite kapp. For jeg kalkulerte jo kappprosenten til 15, og fordi materialene var så himla lange, så ble det mye mindre kapp. Så prisen havna et sted midt imellom disse her da, for materialene. Og da ser vi også her en pris per meter gjære på 320 kroner, som en da kan sammenligne med ferdig kjøpte gjærer som ikke er så solide som disse her da. Så det er gøy. Så det er bare å gi seg på. Det blir utrolig solid. Og så kan du gå til, ja, jeg legger den lenken til artikkelen på excelguru.no i beskrivelsen på denne videoen. Så kan du gå inn der og se litt mer detaljert på hvordan det er gjort. Gøy, gøy. Da får du ha det så bra. Hei, hei.